Den får du ikke ta med på noe som helst ting. Jeg blir livredd fra Mikkel, altså. Det er så masse på hjertet. Ingen som skjønner hva jeg sier uansett. Gameplan er å serve på kløven. Han var god helt frem til det kom kamera fra meg. Fy flate på et slag. Med lyd. Jeg skal begynne å stønne, jeg går. Begynner med sånne. Vi har det her. Du han. Bra. Vegg. Så. Bra. Vegg. Så. Yes. Yes. Tror du det var game med gentlemanene, Sigma. Jævla dumt, vet du. Det er så jævla dumt at vi ikke bare claimer den med en gang. Legg opp til han som har øvetenning. 2-0. Nå lager litt spenning. Stå fremme, du. Yes! 30-15. 40-15. 40-40. Du må tulle her, altså. Where do you want it? Trener. Akkurat døde han, det han skal ha, vet du. Da blir det match point. Det er så bra gjort. Ok, da kjører jeg høyt press, da vet vi hva som er det. Det er godt system. Litt... Jævlen! Jeg blir livredd fra Mikkel, altså. Det er så masse på hjertet. Nei, jeg tør ikke. Ingen som skjønner hva jeg sier, uansett. Bra. Yes. Bra. Yes. Bra. Det er fin. Spiller på deres feil. Vegg. Det er greit. Yes. Ut. Gameplan er å serve på kløven. Han var god helt frem til det kom kamera fra meg. Dårlig meg. Det er sko, ja. Takk. Er... Dårlig meg. Ja, fortjente han. Han var dårlig. Vegg. Det er vakkert. Lasse Sondre. Yes! Det er så viktig. Der er vi. Yes! Han Sondre har ikke tippet disse. Det er ikke med vilje, jeg går. Ikke lat som det var vilje. Gullskogen! Prøv å legge den her. Yes. Ja.